Jammen begynner du å bli stor nå, lille venn. Jeg vil ha mitt eget hus, helt for meg selv. Gubben og katten er tilbake. Jeg er så glad i deg. Og jeg er glad i deg. Og nå blir livet deres forandret for alltid. Gubben og katten, Findus flytter ut på kino 30. november.